Gutten som mestret sitt sinn. En gang i en liten japansk landsby bodde det en ung gutt som het Haruto. Han var intelligent, men hadde et stort problem, han klarte aldri å konsentrere seg. Tankene hans hoppet fra en idé til en annen som en rastløs fugl. Hvis han begynte å lese eller gjøre noe viktig, ble han raskt distrahert av leker eller andre ting. Når han prøvde å studere, begynte han å tenke på mobilen sin eller vennene sine. Harutos far pleide ofte å si: «Sønn, sinnet ditt er som en vill hest. Hvis du ikke lærer å kontrollere det, vil det føre deg på ville veier. Disipliner sinnet ditt, og det vil ta deg dit du vil.» Men Haruto tok det aldri seriøst. En dag kom en vis og gammel lærer til landsbyen, Sensei Takeda. Han var kjent for å trene unge mennesker til å oppnå suksess. Harutos far tok ham med for å møte Sensei Takeda og forklarte problemet. Sensei smilte og ga Haruto et lite glass med vann og sa: «Hold dette glasset og gå en runde rundt hagen min uten å søle en eneste dråpe.» Det virket enkelt, men mens Haruto gikk, kvitret fuglene, bladene raslet i vinden, og barn lo i nærheten. Hver gang han ble distrahert og så seg rundt, sølte han vann. Da han kom tilbake, var halve glasset tomt. Sensei Takeda spurte: «Hvorfor sølte du så mye?» Haruto svarte: «Jeg ble distrahert.» Da sa sensei: «Dette glasset er som målet ditt, og vannet er fokuset ditt. Alt rundt deg, lyder, mennesker, tanker er som verdens deg. Hvis du ikke disiplinerer sinnet ditt til å holde seg på målet, vil du miste alt før du vet ordet av det.» Da forsto Haruto. Fra den dagen startet han i det små, han sto opp til samme tid hver dag, begrenset bruken av mobilen, og ga full oppmerksomhet til han gjorde. Han begynte å meditere noen minutter hver morgen for å trene sinnet sitt til å være rolig og fokusert. I begynnelsen var det vanskelig. Tankene hans vandret fortsatt, men han trakk dem tilbake til oppgaven gang på gang. Dager ble til uker, og sakte begynte Haruto å merke en forandring. Hukommelsen hans ble bedre, karakterene steg. Et år senere ble det annonsert en nasjonal konkurranse. Elevene måtte løse kompliserte oppgaver på begrenset tid. Haruto deltok. Spørsmålene var vanskelige, og mange elever fikk panikk. Men Haruto holdt seg rolig. Han fokuserte på et spørsmål av gangen, akkurat som sensei hadde lært ham med vannglasset. Da resultatene kom, ble Haruto kåret til vinner. Alle jublet for ham, og sensei Takeda smilte stolt. Haruto hadde bevist at et disiplinert sinn er sterkere enn talent, flaks og til og med intelligens. Siden den dagen ble Haruto kjent i landsbyen som gutten som mestret sitt eget sinn. Hvis du kjente et lite snev av inspirasjon i dag, ikke la det forsvinne. Begynn reisen din mot styrke og visdom.
Neste kapittel i din suksess starter i det øyeblikket du bestemmer deg for å disiplinere ditt sinn. Start i dag.